er bare tilskuer, men ja, et eller annet. Men jeg er i hvert fall på mange steder, disse store, flotte stedene og alt det her, der har de jo et team med musikere som skifter. Det er ikke de samme som står på alle møtene. De har jo pause. Men disse her, de kjører jo bare bånd gass på, så det er jo helt utrolig at de klarer å stå der. Og det er liksom sånn, og da har de, ikke sant, de har forskjellige forbundsteam, og så har de forskjellige forkynnere også på alle møtene, stort sett. Her er det de samme, ja, det er nesten de samme møter, det er det samme. og dere ser jo så våkne ut, så jeg skjønner ikke hvordan dere. Det er sånn, nå, med meg, da, jeg, sånn, jeg kommer så trøtt, så, men jeg kommer på prekestolen, da våkner jeg. Det er bare litt sånn det er. Man bør kanskje ha med håpet sin versmann som ser. rett og slett, men det er, men det egentlig sånn som, kan si, det, som jeg sier på de fleste stedene, konferanser som er helger, så er det sånn at der er det kanskje to eller tre eller fire som bytter på av, i forhold til musikere og forkynnere. Og også selvfølgelig forbedre. Her er liksom alle på 24 timer. For at det er liksom ikke bare, det er liksom disse som er med i sangen, de er også med å betjene, og de er med å koke kaffe, så det er liksom, alle gjør alt. Og det er sånn, det er det som handler om menighetsliv. Det er det som er, ikke det der flotte du ser som er liksom på en eller annen stor TV-skjerm, hvor de liksom har disse flotte stemmene. Det er ikke menighetsliv. Det er herlig og inspirerende, men det har ingenting med det daglige livet å gjøre sånn egentlig. Du kan bli inspirert, du kan lære masse, men allikevel liksom på en måte tenker, det beste er det med å være i menigheter hvor folk faktisk har lagt ned sine liv. Og når helgen kommer, så bare står de og står de og står de og står de og står de. Og står de. Og står de, og så hviler de kanskje på torsdag. Det er ikke noe. Ja. Så, og så var det sånn, jeg tenkte når jeg satt der nede, så satt jeg, og så tenkte jeg, så kom Andrena opp, og så tenkte jeg, nei. Nei, nå kommer dette her skrytegreiene. Kan jeg gå ut? Kan jeg snike meg ved et eller annet sted? Hvis den her, hvordan tar man sånt? Altså, det er jo så store ord i det hele tatt, og jeg ser jo Idrisha og ja, ikke sant? Det var så mye! Og så, ja. Det er noe skryt på det. Ja, men altså, det er jo ikke vanskelig å skryte av noen her, egentlig, men det er vanskelig å ta imot skryt. Men jeg har hørt noen si at, vet du hva, det der må du omvende deg fra, for det er stolthet. Hvis du ikke kan ta imot det. Men det er litt sånn, for alt vi har gjort her, både musikere og møtelse og alt med, altså, og kjøkkenet, åh. Ja, kjøkkenet, han har det sånn skusjobb å stå på. Ja, det er bare helt enormt, ikke sant? Det er det vi gjør det fordi vi elsker, fordi vi elsker Herren, og vi får kraft, og vi gir ære til Jesus. Fordi at han har gitt oss kraft til å gjøre det, vi tjener med den kraft som han gir oss i de kallene vi har, og oppgavene vi har. Det har liksom vært noe som det har vært en sånn setning som har gått i hodet mitt mange ganger denne helgen, så tenkte jeg, Jesus, skal jeg, nei, og så jeg tenkte, hva var det med den setningen, hva var det med, så jeg må slå opp og finne ut hva er det står. Så jeg tenkte, jeg har lyst til å starte der, og hvor jeg endrer det, det vet jeg ikke. Det er som det pleier. Så vi skal til høysangen. Jeg kunne godt tenke meg å bare lese hele høysangen, og så kunne jeg godt ha satt meg etterpå, så kunne Jesus ut resten. Høysangen er faktisk ganske misforstått. Hvis du virkelig leser høysangen, så forstår du, hvis du leser den med et rent sinn, så forstår du at det faktisk er en utrolig dialog mellom brud og brudgom, mellom menighet og Kristus, mellom deg og Jesus. Og det er kanskje, tenk, du stresser deg over alle disse ordene her, sånn, ja, finn deg noen grønnsåpe og vask hjernen, fordi at dette er rent. Det er sånn det skal være.
Ta deg en skikkelig hjernevask. Hvis du har problemer med det her, da trenger du en hjernevask. Fordi at Guds ord rent. Rett og slett. Og det vakkert det språket, det poetiske språket som brukes. Høysangen, kapittel 1 og vers 12. Det det ene verset som har gått rundt i hodet på meg. Det ble jo ikke noe bedre da med mange snakket om kongen. Halleluja! For i det ene verset så står det: Så lenge kongen satt ved sitt bord, ga min nardussalve sin duft. Smak på den. Så lenge kongen satt ved sitt bord, ga min nardussalve sin duft. Det står en engelsk oversettelse, så står det: As the king surrounded me at his table, the sweet fragrance of my praise perfume awakened the night. Tilbedelse. Tilbedelse. Nardussalve, det omhandler tilbedelse. Så lenge kongen var her, satt ved mitt bord, så lenge kongen var der, så var duften av denne nardussalven som fylte hele rommet, den kom fram, den kommer fram når du er der ved hans bord. Og det er så utrolig viktig at, for du snakker om å være en Kristi velduft. Vi har tøysa litt med parfymer og ting og tang her, sånn at vi ler av det. Men det er faktisk meningen at gjennom våre liv, i det Herren er sammen med oss, så skal vi dufte. Og vi skal dufte for han, så er det lovprisning. Nardussalve handler om lovprisning. Men det er også det at vi blir en velduft, som er velbehagelig for han, men også for de som er rundt oss. Og jeg kikket og tenkte, jeg må jo slå opp da, så fant jeg ut at det eksisterer faktisk en menighet som heter Nardus. Ikke gå der. Nardus-menigheten, den har vist ganske mye omtale, uten at jeg studerte så veldig hardt i den. Men Nardus heter altså, jeg skal se om jeg klarer å uttale det, Nardostaci Grandiflora. Grandiflora, tenkte jeg, det måtte være noe enormt. Altså ikke grandiosa, men grand, altså stor, altså det er en velduft, det er en sånn enorm som på en måte bare, det er liksom ikke bare en sånn liten blåveis som du må liksom snuble for å få nesa ned i. Det er en sånn duft som er sånn veldig masse, og nardussalven den inneholdt jo forskjellige ting da i seg, ikke sant, som gjorde at denne duften, den var helt enorm. Og hvis du husker, hvis du var til stede fra fredag og i lørdag og så videre, så var det var nardussalven som Maria knuste over Jesus, alabasterkrukken, som hun bare helte over sin konge. Det var ikke bare min frelser, min herre, men det var min konge. Det var kongelig salve. Jeg anerkjenner deg som min konge, som min herre, som min Gud. Jeg anerkjenner deg. Så lenge du sitter ved mitt bord, så vil jeg alltid la denne lovprisningssalven bare være over deg, Jesus. Og det er jo dette vi er kalt til. Og det, jeg vet noen sier, ja, men Solfrid, du kan ikke bare sitte og nære der og sitte. Vi må ut og gjøre! Ja, men skjønner du, kan ikke gjøre hvis ikke du har vært der først. Det nytter ikke å hoppe over det trinnet der. Og så som jeg brukte et ord her, som jeg fikk høre etterpå, at oi, tørte du å bruke det ordet? Jeg skal tørre å bruke det en gang til. Det finnes et ord som heter lidenskap. Har du skrevet noe? Og det handler ikke om det du tenker på å finne fram grønnsåpe. Fordi det handler om å være så, at hjertet er så opptatt av og så intenst og så fokusert på når det er lidenskap for Kristus, ikke sant? Så er du så lidenskapelig opptatt av han at du enser ikke alt. Du enser ikke kritikk, du enser ikke grenser, du enser ikke noe som er, for det er bare han.
Og du bare utøser absolutt alt. Det å ha det brennende hjertet, hvor du bare klarer ikke å la være. Du klarer ikke å snakke om noe annet, du klarer ikke å tenke på noe annet, du klarer ikke å puste noe annet. Det det du holder på med hele tiden. Det en lidenskap, for han bare, han bryter alle grenser og barriere i livet ditt, fullstendig. Det Markus kaller det. Skikkelig. Og jeg tenker at det, altså folk er liksom noe av det. Det er lidenskapelig musikk, sant? Det er lidenskapelig for fotball. Ikke så, alle kjære, men det er ikke begynner med det engang. Det er lidenskapelig for energisport, eller jakt, eller fiske, eller et eller annet. Det greit, men ikke for Kristus. Og så den måten de uttrykker sin lidenskap på, den er ganske spesiell. Selv om jeg gir meg jo gjerne til noen fotballfolk, jeg kan ikke, jeg synes det teit, altså, jeg beklager. Altså, hvis du fotballentusiast, bare lukk øra nå, for jeg synes det dustete. Voksne menn løper rundt etter en ball, og får millioner av kroner for å løpe etter en, og slåss mot denne ballen. Herlighet, kan vi ikke bare få hver sin? Mye enklere. Du har kvinnfolk på det der, da. Ja, men kvinnfolk har samlet av ting alltid. Jeg liker det at det er litt trøkk i ting.
Og Cecilia Brækhus min store favoritt, så det det bekjent. Jeg fikk en bursdagsgave, muligheten til å se en sånn titelkamp. Her satt jeg da midt på tribunen. Etter som jeg kunne tenke, så var jeg antageligvis den eneste kristne, i hvert fall rundt der hvor jeg satt, for utifra hvordan de andre oppførte seg, så tror og håper jeg ikke. Ja, så kristne predikant. Ja, det noe sant. Der satt jeg da midt mellom i Ørgunst og alt dette greiene her sånn. Og jeg satt der og tenkte, her? Se på disse folkene, tenkte jeg. Jeg kunne bare egentlig bare og så kunne jeg bare sitte der liksom, jeg har den der høytrykksspilleren på, og bare den der, ikke sant, så kunne jeg bare liksom dufte Kristus. Ikke sant? Men jeg kunne sitte der og dufte Kristus, og bare vite at han som bor i meg. Splash, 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 uten å forkynne noe som helst. Og det var så herlig, for de som satt rundt meg, de glemte halvliterene sine og alt mulig, de hadde det så fint. Så det var så koselig, det var sluttet å fly rundt og skulle ha tak i halvliter hele tiden, de satt ganske så rolig. Og jeg tenkte, ja, det var jo koselig det. Det er jo litt dårlig at du kunne faktisk slippe å ha noen rammene nede i fanget ditt enn hver tid. Det har jeg i ettermøtene, så det trenger jeg ikke der. Ja. Men i hvert fall det å være der, og så da bare glemme bort alt mulig til begynnelsen, skulle jeg selvfølgelig være litt anstendig da. Men etter hvert så ble jo litt spennende på det sånn. Så da glemte jo jeg fort hvem jeg var, og jeg hadde ikke hatt litt av meg, så bare slapp helt av. Rødde ikke noe av det. Men det var liksom når det begynte å nærme seg slutten her sånn, da var jeg blant de som sto på stolene, jeg var sånn. Da var jeg sånn, yeah, come on, slå til! Jeg var sånn, oi, nei, du var så kjempe nå. Nei, hva var det her? Altså, det blir fort preget. Det blir veldig fort preget av det som rundt her. Det kan være smittsomt, så det anbefales ikke for alle. Men jeg kom jo hjem til mannen min da, så han fikk jo skikket meg til det. Så dro jeg på møte da, netter, egen menighet. Nei, når jeg kommer inn, så står pastorfrua kikker på meg. Jeg visste hvor jeg hadde vært det. Så kikker jeg på meg. Og så gjør jeg sånn. Jeg husker jeg likte å ha vært der, du også. Så var jeg som en her. Men ikke vært som en skur. Ikke rett jeg anbefaler å gå dit, men altså, det er noe rett. Altså, jeg startet med det med å være lidenskapelig, altså det noe vi bærer med oss, det noe når vi virkelig tror på det vi tror på, vi lever det vi lever, vi eksisterer med denne enorme, på en måte tilbedelsen, selv om vi ikke fysisk tilber, så tilber vi med våre liv. Med måten vi lever på, så som dere hørte Bjørn fortalte her, han sitter på flyet, ikke sant? Sitter da som et sete imellom, og denne dame og Bjørn min, han bare, Jesus, ok. Sånn, oi, hei. Og salven hans, den var antageligvis fordi kongen var på plass i setet hans. Så han tenkte da, ok, ja, nå har jeg muligheten. Hans lidenskap for Kristus, hans lidenskap for å se Jesu gjerninger, hans lidenskap i det. Du bare dreier han denne kjærligheten som driver deg til å berøre andre menneskeliv. Som gjør at du glemmer egentlig hva du selv var opptatt av, fordi at du blir opptatt av noen andre. Denne, altså, forstår du, lidenskap, er ikke dette her greiene du trenger grønnsåpen for. Det er faktisk det som egentlig verden drives av på veldig mange måter, men de gjør det på en feil måte. Det er vi som har originalen, så lenge kongen satt ved sitt bord. Da var det ikke hans salve. Da var det min salve som ga sin duft. Han, vi er alabasterkrukka. Vi er den. Den skal være gjennomsiktig. En alabasterkrukke er gjennomsiktig. Den er utrolig vakker, en alabasterkrukke. Men vi er den. Vi er den som Jesus, han bare får et lite kakk på den, så denne duften bare strømmer ut. Så kan vi øse ut over de som hører rundt oss, hvis vi er liten, lidenskapelige. Kan du si, man gjør mye greier mellom møtene. Og
jeg tenkte liksom det at jeg skulle bare, det var noe jeg lette etter, for jeg går på Google hvis jeg skal lete etter noen ting. På Google så det Gunnil. Hvis du vet om Gunnil er hun som på Island, hun min Google. I hvert fall var hun på Island nå, men hun har akkurat kommet hjem fra Israel. Men i hvert fall så skulle jeg inn, for jeg skulle sjekke noe annet, så så jeg bare sånn overskrift på sånne nyheter. Og så tenkte jeg, ja, verdens land er dette for noe, så jeg var jo nysgjerrig da. Vet du, det rart det der, når du bare skal søke på noe annet, så plutselig så havner du over noe du egentlig ikke skulle vært på. Det veldig merkelig. Men det var ikke så ille, for det nyhetsgreier, det var noe fra TV 2. Og det var så artig, for det var bildet av en skikkelig god, lubben baby. Skikkelig blubb, antageligvis kunne like gjerne vært barnebarnet mitt. Lille Julie Victoria, hun glad i mat. Men hun jo da 9 måneder da. Ja. Bli, alltid bli. Lignet litt, men dette da var jo en gutt da. Men i hvert fall, altså, det er galt hvis du vet å se forskjell på det med den andre. Men i hvert fall, denne blie, tjukke, runde, gode babyen var brun i hele ansiktet, mer altså med en rundt hele. Her. Her. Brun så som om det kom med smørt sjokolade eller et eller annet i hele ansiktet. Det vekte jo min nysgjerrighet. Men ja, verden er dette for noe. Snakker om smitteeffekt, tenker jeg. Så jeg kikket på dette her og tenkte, ja, da må jeg bare inn på og sjekke hva er dette for noe. Hvordan ting overføres med nærvær. Men skjønner du at denne mammaen, til denne her ungen, nå har du tatt dette bildet, mens du holdt på å lese deg skakk. Så du sendte det ut, og det har gått rundt overalt. Men i hvert fall, det som var det at hun i all sin hast skulle da ut med sin elskede og sitt lille barn. Og i all sin hast, når de er så små, denne gutten han var 5 måneder, og i all sin hast da, så var det det at hun skulle da ordne å stelle seg, og hun brukte da selvbrunningskrem. Skjønner du tegningen? Så den hadde ikke rekke å tørke, og så var ungen sulten. Du ser nærvær smitter, og på ham var det veldig synlig. For han var veldig lys i huden, inntil mors selvbrunningskrem hadde truffet hans blie fjes. Du blir veldig synlig når du har vært i nærværet. Du blir det. Altså, jeg kunne ikke, altså, gjennom at jeg her, så tenker jeg åndelig med en gang. Jeg tenker, åh, er det sånn vi ser ut? Det skal være synlig at vi har blitt preget av den vi har vært nær. Og særlig når vi har fått åndelig mat. Så det er sånn der, når bøtene er ferdige på et eller annet tidspunkt utimellom hittigheten, så får du da sjekke TV 2 greiene på, skal du se om du finner denne ungen. Egentlig hadde jeg hatt litt tuppening, så skulle du fått et av fjeset opp her, men da hadde du ikke klart å la være med. Han var så brun, ass. Selvbrunningskrem i hele ansiktet. Det smitter å være sammen med Jesus. Det skal smitte. Det skal det. Det skal være synlig på oss. Det skal være noe som andre mennesker ser. At vi har vært sammen med ham. Rett og slett. Og det håper jeg når vi reiser herifra, at folk skal merke det. At vi har sittet i bords med kongen. Yes. Han har sittet i bords med kongen. Han har dekket et bord. Like for våre fiender skjønner. Ja. Og han venter på at du skal sette deg ned der. Og sånn at alt dette her som du har inni deg bare skal flyte utover. Han har invitert et eller annet sted i bak i Europa. Se, jeg står for døren og banker. I know. Men altså, du skjønner det at Jesus han går gjennom stengte dører, og så han trenger ikke noen håndtak, så ikke jeg vil ta den. Men, uansett, så er det, se, jeg står for døren med banken.
huset ditt. Han sier han skal gå hjem, så skal han ha måltid. Jesus er opptatt av mat. Det er måltider overalt i denne livet. Det er liksom til og med når Peter hadde gjort alt galt, så inviterer han til grillfest på stranda. Mat! Kom og sitt her. Sett dere ned og spis. Sett dere ned ved bordet. Rett før han skal til korset og gi sitt liv, så er det mat han tenker på. Ikke bare mat. Men han inviterer, ikke sant, til påskemåltidet, og han innvier nadverden og den biten der, sånn. Han og når kongen tenkte det, med nadverdsmåltidet. Disiplene sitter der. Og dette her fra høystammen, ikke sant? Hvordan Jesus, altså et nadverdsmåltid, eller et påskemåltid, får du heller si. Det inneholder en del forskjellige stadier. Og i dette stadiet så finnes det forskjellige sanger fra salmene som skulle synges. Vet du hvem som var lovsangsleder? Jesus. Han var jo lederen for gjengen. Og da han satt der, og de satt og spiste, eller egentlig satt, de lå jo. De lå til bords. Det er det vi driver med her. Ja. Så de lå til bords, Johannes. Disiplen som Jesus elsket, og så tenkte han at han finner det, så sitter han og ler. Han lot seg friste, la til å sjekke. Og disiplene lå der til bords, ikke sant? Og de spiste, og de gikk gjennom disse forskjellige tingene som var skikken i forhold til påskemåltidet, med sang og med alt dette her. Og det var jo kongen som satt ved bordet der. Det ble åpenbart, ja. Men hva var det de kjente? Disse som var der. Og Jesus ledde an i all sin omsorg og kjærlighet. Når kongen etter hvert ved et måltid der tok av seg, så begynte han å vaske føttene deres. Hva slags konge og hersker skal vi være hvis vi skal ligne på ham? Det er noe som heter tjenende lederskap. Har du hørt om det? Jeg har bare lyst til å ta dere med, for det er, det står så mye om det, men jeg har lyst til å ta dere med til åpenbaringen. Kapittel 1. Jeg synes det er jævlig litt å lese mer i høysalmen, men jeg blir så bedøvd. Det må være noe med den håndningen eller et eller annet, jeg vet ikke. Jeg blir så surrute. Jesus. Åpenbaringen 1. Fra vers 4. Jesus. Jesus. Johannes. Til de 7 menighetene i Asia. Nåde være med dere, og fred fra han som er, og som var, og som kommer, og fra de 7 ånder som er for hans trone, og fra Jesus Kristus, det troverdige vitne, den førstefødte av de døde, og herskeren over kongene på jorden, han som elsker oss, og løste oss fra våre synder med sitt blod, som gjorde oss til et kongerike, til prester for Gud sin far. Han være æren og makten i all evighet. Amen. Amen. Gjorde oss til et kongerike.
er kongenes konge. Hvem er kongene? Ja, det var forsiktig. Ta pek på hverandre der. Det står et annet sted, står at vi er av kongelighet. Et hellig presteskap. Hvorfor? Fordi vi tilhører ham som er kongen. Og gjennom det å være av kongelig ett, og det å sitte ved hans bord, så eneste måten du kan forløse den autoriteten som har gitt deg som konge og dronning i hans rike, og utbre hans rike, det er med tilbedelse. For da blir du gitt autoritet. Du tar det ikke. Du blir gitt autoritet. Da, i det fellesskapet, når kongen har sin rettmessige plass på sin trone i ditt hjerte, i ditt liv, så vil det være sånn at hele livet ditt er en lovprisning, hele livet ditt er en vellyft, og alt dette her, altså det sterkeste våpenet du har i krigføring, vet du hva det er? Det er fred. Det er ikke noe som er så irriterende for et menneske som er skikkelig sinnet. Om du sitter der helt rolig og fredelig og bare ser på deg med et rolig smil. Det blir ingenting som er mer i... Altså, jeg har opplevd det, skjønner. Prøv det her fort. Jeg har det. Altså, kanskje, dere kjenner jo mannen min. Jeg tror han har vært sint eller lettere irritert to ganger i sitt liv. Han kaller ikke sin meg selv en gang. Litt irritert. Lettere irritert. Og når vi møtte hverandre, så kom jeg altså fra et hjem med gærne terrier i øynene. Jeg var vant til at vi kjefta og smelte, og ja, i det hele tatt, stort sett så gjorde vi det sånn, i hvert fall hjemme, og det var det som var blitt modellert meg i forhold til ekteskap også, da jeg sammen med mor og faren min, de var ikke kristne, det skjønner jeg. Kristne folk holder ikke på med sånt. Men i hvert fall de da, i sin verden, så var det skrik og belg og skrål og kjetting og smelling og krangling. Og kanskje hos meg var det litt mer enn hos mange andre, men det var i hvert fall veldig, veldig... Og jeg lærte det, det er måten. Det var liksom modellen. Og jeg har alltid vært veldig lidenskapelig. I mine meninger. Og alt forstått. Og skulle i hvert fall ikke bakke unna, selv om jeg visste jeg hadde feil, så fortsatte jeg. Og jeg var en besserwisser på alt mulig rart. Og jeg var ikke redd for å fortelle mine meninger. Og ville da ha respons. Fra han. Så jeg begynte jo pent. Når jeg ikke fikk noen reaksjon, så økte trøkket. Så jeg tok litt til. Ingen reaksjon. Tok enda litt mer til, da begynte jeg virkelig å gnage. Ingen reaksjon. Bare sånn, jeg begynte å være så sinnet. Da ble jeg i hvert fall sint. Og da husker jeg ikke hvorfor jeg egentlig i utgangspunktet var sint, da var jeg bare sint. Og til slutt så sa jeg mer her med ting som jeg håper jeg har fått rekke og bedt om tilgivelse for alle sammen, fordi at det bare, altså at sikringen, pff, den bare gikk. Og han satt like rolig og kikket på meg. Mm. Og så gikk han ut. Men jeg er jo ikke ferdig med samtalen! Ja, det var han. Han var ferdig for lengst. Det er liksom noe med dette her med at den måten vi vandrer på må reflektere Kristus. Autoriteten ligger aldri i god lume. Gjør ikke det? Autoriteten ligger absolutt ikke i god lume. Tenk å være den som faktisk tier stille. Han hadde jo mye mer makt enn jeg hadde.
som er unnskyld! Og så har vi ikke noen ting. Det er nevnt her, tror det var deg, Lisbeth, som nevnte dette med å være stille i 6 dager når du skulle gjennom, når du skulle rundt Jerikos murer og kvinnfolk. Det er et mirakel. Det var jo det rent mirakel at det lå. Det er ikke mulig 6 dager uten å si noe til. Det er jo, det går jo ikke an. Altså det er jo et større mirakel enn at murene er falt. Taushet er gull. Jeg har jo lest dette greiene. Jeg tenkte, kjære venn, og så står det der, det står et langt greier om folk som har mye ord, og jeg har fortrengt resten. Jeg tenkte, ja, men Jesus, hva mener du da? Liksom, skal vi la dine ord være fulle av salt? La dine ord være ord som løfter og bygger opp. Men i din fred så står det sånne ting, dere skal være stille. Og Herren skal strede for deg. Ja, men nei. Til med duppedingsa med klagen når jeg snakker om styret. Snakket om Maria som salva Jesus. Og denne synderinnen som salva Jesus. Du sa ingenting. Men de tilba likevel. Tror du det var en maktdemonstrasjon ubevisst som forandret hele det rommet der de var? Hele den situasjonen ved å bare tilbe Kristus og ikke bry seg med de som var i rommet og deres reaksjoner? Ikke bry seg om kritikk? Ikke bry seg om til og med disiplene til Jesus bare var sånn der, kjære vene, hvorfor er det? Så er det å få noe vekt etter kvinnemennesket, det er det hun driver med. Til og med de som gikk sammen med Jesus, som kjente han, var kritiske. Og senere denne synderinnen som kommer inn, ikke sant? Der var det foruserende kritiske, men det er vi jo vant til allikevel. Men de måtte uttåle ganske mye. Tenk om de hadde sagt noe, disse damene. Nå mener ikke jeg å banke damer, altså det er ikke det jeg holder på med, men altså disse eksemplene de er der for at vi skal lære. Jesus selv, han tok ikke til motmæle når han ble anklaget. Jesus selv, han tia. Han kunne ha forsvart seg, han kunne ha forklart seg, han var, vi vet jo det at han var god på å formidle ting fra Guds rike. Han kunne ha overtalt og oversnakket alt som var, han kunne bare sagt jeg er, så hadde hele gjengen ramlet over henne. Som kraft, når kongen taler. Men han valgte å tiste. Han valgte å tie. Og gjennom at han ble knust som vår alabasterklokke, gjennom at han ble, så fikk vi avgang like inn til Faderen. Rett inn til festbordet, til bryllupsbordet, til der, gjennom det, så fikk vi det, og der sitter kongen vår. Og venter på at vi skal sette oss ned der, og tisdag. Jeg tenker, når du er sammen med Jesus, jeg snakket om det på fredag, ikke sant? Å være sammen med Jesus uten agenda. Uten å være sånn at, ok, Jesus, hvis jeg sitter her litt med deg nå, så lovpriser jeg deg litt fra meg, da får jeg sikkert et eller annet svar, sånn at jeg kan gå inn og gjøre noe ting. Hvis jeg nå legger meg ned på gulvet og sukker, så jeg får noe, så jeg kan skryte til venninne mine, hvis du bare kommer inn og så bare, vet du hva? Du lar bare ditt indre bare løsne innenfor ham. Ingen ord. Når du sitter sammen med kongen ved hans bord.
Og så lar du han få lov til å betjene deg. Dette som var i høysangen, en av oversettelsene, sier ganske med forklaringen at det bryllupsbordet det snakker om. Det bryllupsbordet. Du bruden, han brudgommen. Og han omringer oss med seg selv. Jeg kunne sikkert hatt en hel haug med sånne fantastiske sånne greier med oppenbaringer om alt ifra at det var som egentlig skjedde da Jesus ble født og ble leima i en stall, og en stall, og så videre. Jeg kunne sikkert ha imponert deg med masse greier, men Jesus, jeg føler at han kaller inn til denne her, som også har blitt nevnt her, denne helligheten. Når du er sammen med ham, slutt å kjattre. Altså, vi er ørner, ikke høner. Det er noe. Ja. Jeg har sett flukten fra Hønsegården. Muligheter til å se land. Der hører du hjemme. Det er din posisjon. Du skal ikke drive og sparke og herje og leite etter et langt gudsull i bakken og i støv eller et eller annet sånt. Noe greier som er kaklehøne. Det var bare, kom deg opp og ut ned til det du er skapt til. Ikke sant, kongeørner. Det er ikke greier på ørner egentlig, men jeg tenker det må være et eller annet grunn til at det heter det. Vår konge har kalt oss til å komme høyere opp. Høyere opp. Høyere opp. Vi skal ikke være som alle andre. Det er ikke sånn at det står at vi skal ikke være som denne verden. Skikter ikke lik denne verden. Hvordan er denne verden holdt på? Jeg vet ikke, jeg har hørt om hodet. Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Som du skal ha, og alt du skal gjøre, og alt for å fortelle ham alt du har gjort den dagen, og diverse ting og sang, og fortelle ham hva alle andre har gjort, og bruke masse sånn tid, så lenge kongen sitter ved sitt bord. Jesus. Vi er invitert inn i en sånn dimensjon. Du får lov å ordne, skjønner du? Det går fint. Ja. Nei, slipp meg ut! Slipp meg ut! Slipp meg ut! Men altså, det kan man liksom ikke få... Går det an å være lidenskapelig stille? Bare sjekke. Nærhet, når du virkelig møter han som er kongenes konge, herrenes herre.
når hans majestät i ditt närvar, det bara det det skinner så enormt, det blir som du har ett ord där som du vill bara falla med för hans fötter och bara tillbe han bara med utan ord. Du klarar inte att finna ordet för han är så mäktig och allmäktig. Du blir så uppslukt av hans närvar, hans härlighet och hans kraft. När han kommer och hans helige ande bara täcker dig och dynglar dig på med allt han du har, du bara du får ikke luft, som jeg. Jeg så jeg kjenner at den tyngden av dette nærværet, det så enormt at eneste jeg prøver å være å få litt luft inn i lungene, sånn at jeg, men det ikke noe annet, jeg klarer ikke å si noen ting. Jeg har fortalt, jeg skal ikke fortelle hele, jeg har fortalt når Jesus kom inn i rommet her, så når jeg var i tilbedelse, jeg har alltid tenkt at når Jesus kommer inn, skal jeg snakke med han om både det ene og det andre og ditten og datten. Men når han kom inn i all sin majestet på den måten der, så var det bare sånn, Jesus, vær så snill! Altså, tanken inne i hodet mitt var bare sånn, da må jeg få falle deg for dine føtter, vær så snill, og la meg bare være her. Det ingenting annet som riktig. Ingenting annet som denna skönheten när du ser människor ligger under Guds närvaro, de har bara låtit Gud ta dem i armarna och de har fallit i hans härlighet och de bara ligger där i ett ettermöte eller hur som helst. Och du ser det inför Guds ansikte skinner. Och alltså det är en sån helighet, hvis du ser efter det är en sån helighet där som inte rör. Inte rör. Og når du ser noen ganger, så ser du denne lille tåren som kommer trillende ned, og det som en diamant. Det så vakkert, og det så skjørt. Jeg har opplevd det mange ganger her, men det har vært en sånn kampsak for meg når jeg har vært her. Jeg har sagt at når disse tingene skjer, kom deg ut hvis du skal chattre. Dette er hellig. Ikke rør. Ikke driva puff og duff og herlig ordne. Du må ha åpne øyer og se hva Gud holder på med. Og så må du la dem få lov til å være innenfor tronen i den helheten og den reinheten som er. Det finnes. De er faktisk invitert til noen tid. Så får de andre le og rope, og det vakkert og herlig det også. Men ikke midt opp av den som ligger der foran Jesu åsyn. Flytt deg litt. Kongen befaler. Kom og sett deg her ved bordet mitt. Du vet at etter at Gud skapte hele jorda, så startet han dagen med sabbat. Han startet det første med sabbat, og så hvile. Egentlig, altså nå skal jeg slappe av, jeg ikke sånn at jeg holder rådene heller, slapp helt fra, jeg ikke svept ut i rente, bare det som vi av pinsevenner tross alt. Var ikke det vi sa? Venn av pinsen. Men dette her med at den første dagen for Gud i en uke starter med hviledagen. Men jeg vet ikke hvilken dag du holder hellig, men en av dem bør du holde hellig. Snakk med Jesus hvilken. Men du bør starte uka din med hvile. Så dag 1, om det er søndag som er din helligdag, din hviledag, så la det være en hviledag. Start dagen din med Jesu føtter. Start dagen din med kongens bord. Start dagen din der. Start dagen din i hvile. Og så gå ut på arbeid. Og kom tilbake til hvile. Ut og arbeide, inn i hvilen. Ut og arbeide, og inn i hvilen. Glem ikke hvilen. Sett deg ved kongens bord. Fete og markfulle retter. Han gir deg næring underveis. Sier, kom og sett deg her litt, så ikke du blir for sliten på reisen. Sett deg her hos meg ved kongens bord. Og i det øyeblikket så er det noe i deg som brister. Som blir noe Kristi velduft.
som han har behag i. Det vil jeg ha mer av. På en måte så tilhører det ditt private bønneliv i bønnekammeret, men det også skal være lov midt i menigheten å prise ham på den måten der. Noen ganger er det dans. Kanskje du ikke liker dans, det bryr meg ikke noe om Gud danser. Det står det. Gud danser. Så hvis ikke du liker det, så får du ta det opp med ham. Om lovprisninga di er stillhet, om det er å tenne et lys, om det er å synge en sang. Men la det skje til Guds ære. Og vær lidenskapelig i det du gjør. Alt du gjør, gjør det som for Herren. Ikke for mennesket, men som for Herren. Vær ekte, vær rein, vær hel, vær gjennomsiktig. Vær som en hoppsi, som en vi kan ta oss inn, vi har tatt høner, skal vi nå ta gullfisk. Vær som en gullfisk, vær gjennomsiktig, la det ikke være noe skjult hos deg, la det ikke være noe som bare ligger, som ligger gjemt noen plass. La alt i ditt liv være åpent og gjennomsiktig innenfor den levende Gud. Og så la han få lov til å gjennomstråle hele din kropp med sin renhet, og bytte ut hva som enn trengs å byttes ut. Og la han få lov til å knuse hjertet ditt. Og så sette det sammen sånn som han vil ha det. Jeg pleier å synes at sånne møter var så kjedelige, men vi skulle tippe stille. Men det var fordi at jeg ikke forstod hvem han er. Jeg forstod ikke verdigheten rundt det, jeg forstod ikke alt det her. Og nå vil jeg ha ja takk begge deler. En jødisk døgn starter med kvelden og natten. Ikke sånn som vi har på morgenen når vi står opp. Guds morgen, det er kvelden og natten. Da starter Guds døgn, og da jobber han med oss. Og det blir kveld, og det blir morgen neste dag. Har du hørt det? Det blir kveld, og det blir morgen neste dag. Startet med kvelden. Det starter alltid den veien med Gud. Det starter med mørket. Så går det mot lyset. Altid. Så det starter med at vi ikke ser noe, så blir ting synlig. Det starter med at vi kanskje er i en hvile, kanskje vi sover, og så står vi opp og tar vi tak i dagen. Alt starter i den enden av ham. Vi tror det begynner når sola står opp. Nei, hos Gud så begynner det lenge før. Og vi hadde en liten sånn greie her, når begynte det? Men la dagen din begynne der, ved kongens bord. Så jeg tenker sånn, ja, vi kunne hatt et heisamøte og tjo og hei og halleluja og alt det der. Det har vi hatt, så det er helt greit. Det blir aldri sånn som jeg vil uansett. Jeg vil bare ha sånn, ja. Men jeg kjenner at han trykker på så veldig på akkurat det. At vet du hva, jeg vil ha deg inntil hjertet mitt. Jeg vil ha deg inntil hjertet mitt. Jeg elsker deg, jeg vil ha deg nær. Jeg vil at vi skal være hjerte til hjerte. Jeg vil at vi skal være, faktisk Moses, han sa face to face, ansikt til ansikt, med grunnteksten sier munn til munn. Så nær. Men vi liker det ikke, men det er det det står. Så nær. Smak og kjenn at Gud er god. Hvor nære må det være for å smake? Gud selv inviterer oss inn i sitt nærvær. Og det nærværet, når vi tar oss tid til det, det gjør at noe i oss brister. Og velduften av tilbedelse strømmer ut i rommet, så alle kan merke det. Jesus. Mer om at du skal åpenbare deg som denne kongen. I all din majestet, i all din herlighet, la oss få lov til å vite at vi er av kongelighet, og vi får lov å sitte ved kongens bord. Vi
får lov å sitte hos deg. Jesus, jeg ber om at du gir oss nok næring ved når vi sitter ved ditt bord til å stå igjennom dagene, stå igjennom krisene, stå igjennom de tunge tidene, stå igjennom de gode dagene. Hjelp oss her til å være like trofaste og like stødige til å komme til ditt bord, også når vi har gode dager. Hjelp oss til å så inn i de gode dagene, så vi har god frukt i de dårlige dagene. Herre, innta din rettmessige plass på tronen i våre hjerter. Takk, Herre, at du har dekket dette bordet, og du venter på at vi skal bare komme og være der hvor du er. Og det er ikke snakk om bare når vi kommer til himmelen, det er snakk om hver dag. Takk her at vi bor i kongeriket Norge. Må du være konge i Norge? Må du være kongen? Må ditt rike utbres over hele dette vidunderlig vakre landet som du har i stedet. Å, Jesus. Jeg ber, Herre, om at vi skal få lov til å løfte vingene som ørn. Og våke utover hele vårt land. Hele vårt land med landegrenser, med daler, med fjell. Langs kysten og i innlandet, at vi må få lov til å være vaktposter som ser, og som ser langt, og som ser hva du gjør. Jeg ber, Herre, om at vi må få lov til å være sterke i deg, og at velduften den skal spre seg utover. At vi skal ikke være som gærne fotballentusiaster som bare er opptatt av ting som ikke du er opptatt av. Men vi skal få lov til å være lidenskapelige, ærlige, reine og synlige. Like synlige som denne ungen som fikk brun på seg. La oss gå ut med et stort smil, og alle skal se at vi har vært sammen med deg, Jesus. Så la denne kvelden bare være startskuddet, begynnelsen på det du skal gjøre. Takk her at denne kvelden her, det er ikke slutten på denne helgen. Det er begynnelsen på det du nå har bygd deg inn i. Takk her. At det skal dufte over hele ballongen. Og alle stedene vi drar. Uansett her. Fordi vi har sittet ved kongens bord. Så dette han minnet oss på da han innstiftet en advent. Han sa, gjør dette så ofte som dere kommer sammen til minnet om meg. Så ofte som dere kommer sammen. Hvor ofte er det? Sett deg ved kongens bord. Sitt sammen med de andre ved kongens bord. Sitt ved Jesu føtter. Sitt der. Jesus har dekket bordet. Så ofte dere kommer sammen, så husk at dere sitter ved kongens bord. Og når han er der, så er alt mulig. Absolutt alt mulig. For han har sagt, meg er gitt all makt i himmelen og på jord. Gå derfor ut. Gå derfor ut. Resten vet du. Han har
allerede gitt oss lov og nøkler. Vi trenger ikke å bryte oss inn i himmelriket. Dere er oppe. Amen. Popper den tanken opp i alle. Åh, nå skal vi ha nådvær. Vet du hva? Nådvær er mer enn de ytre tingene. Det er å være der ved kongens bord. Som man har dekket like for dine fingers øyne. Og de må bare sitte og se på. At du har det godt sammen med kongen. Ja, hva skal vi da si til dette da? Se din konge kommer. Se din konge kommer. Se han kommer. Jeg elsker den her. Se han kommer. Jesus kommer. Fikens tre står i blommen. Vet du, vår konge, han kommer. Og han er underveis. Og han gjør oss rede, og han er klar. Og du kan nesten høre hva synder, hva det er sånn i avstand. Du kan nesten bare høre hvordan alt sammen, og dette ropet som kommer ut, og bruden som skal gi gjensvar, og hvor bare kongen vår bare kommer på sin utrolige seiershest. Han kommer i et seierstog inn, og skal overta alt sammen og gjøre alle ting nye. Og vi skal være med. Og ja da, vi snakker om gater av gull. Ja, hva da? Gull, det er jo noen brukere som fyller til da. Jeg skal ha han. Han er målet. Han er målet. Han. Jeg skal tilbringe evigheten sammen med han. Men først skal jeg ha med meg så mange som overhovedet mulig. Kongen, kommer, kongen, kommer, her. Allerede, du må hjelpe meg. Er du gangbar? Halleluja! Takk, Jesus! Jeg reiste alle sammen. Taler til ham ånd til ånd. Og for deg som har det, eller deg som ikke har noe til å si, så er det bare å slippe det løs. Det er en gave. Zandora me quero solo que tu y atrelero petro yamo. Mi que tu y salane, que tu ni a que tu te orusha que. En tu rosar para que tu rucutoshe serei, la quero solo alento. Y cuando remetteri alla chiasoi, Osho sono nero meglio cuchero, sai, e toro salarei. I quattro cotriandolo soccura parandi, e taro soccoro sciacchendo, miaro soccoro. Hele denne helgen har jeg hatt et mål.
kjæreste. Jeg elsker duften av din nardus. Jeg elsker din tilbedelse. Så bare vær hos meg. Gi alt du har. For jeg vil gjerne ta imot det. Og jeg vil gjerne også gi deg min kjærlighet. Jeg ønsker denne relasjonen. Jeg gikk til korset for din skyld. Og nå jeg bare har fellesskap med deg. Først her, og så skal vi feire bryllupsenget. Men bare gi alt du har. Jeg venter på deg. Asar marukur yaşa sene kareli yaşı sor. Antore la ketri me kendru kutur yaşına sanay boru koru. Isi kari antoro setri ala kendru kuton tresay. Antoro seli ketoro soy triato kondoro. Si kuandoro zelari akwa soy. Intara kondoro siliaro kutur yaşa sanay. La rukutandoro basirio kutoro. Ingodoro si atro mentore la resai, antoro soro pesciassan amaro, i quaro soi trialo quattro sari, entoro sandoro. Jeg elsker samfunnet med deg. Jeg vil gjerne at det alltid skal være sånn, at det skal være min fam, med mitt fam, med mitt ord. Jeg ønsker at du er helt for meg ærlig og kjærlig. Jeg har gitt alt, og jeg venter enda mer. Kjenn etter. Se tilbake at jeg har vært med deg hele veien. Det er bevis på min kjærlighet. Hvis du vil ha bevis på min kjærlighet, så se på mine føtter, se på mine hender, se på siden min. Og ikke bare det, se hvordan jeg så ut deg på korset. For å få oppnå deg. Du er min brud. Min elskede brud. Jeg vil bare ha alt. Vi har ditt hjerte helt og fullt. Da har du romst, så kom med det. Det skal vi ordne. Jeg ønsker meg en ren brud. Du kan ikke rense deg selv, men jeg kan gjøre alt. Så skal vi være sammen. Så skal vi fryde oss sammen. Så skal vi glede oss. Og så skal vi få bare oppleve at mitt nærvær er det mennesket er lyst i hele tiden. Og så skal vi få utveksle vår kjærlighet. Og så skal også verden få se hvor vi elsker hverandre. Så bare vær frimodig. Jeg vil deg bare gå. Jeg får lov til å sitte her. Jeg bare opplever en... Jeg er tilbake til det her med hellighet. Så hør folkens. Jesus har talt. I respons. Men tren deg opp. Akkurat her og nå. Til å være... Stille. Sammen med kongen din. En stund av stillhet. Våger du den stillheten?